Bedrifter i Innlandet presenteres av Yokohama, Kumo Tire og Nankang. Vi nå hos dekkteam på Furnes nord for Hamar, som tidligere hadde navnet Dekkpartner, men som nå medlem av dekkteam. Dekkteam har blant annet festet et godt grep rundt kundemassa i Hedmark og Oppland, og har avdelinger både på Kongsvinger, Skarnes, Lillehammer, Vinstra og på Solberg Elva i Buskerud. Her startet vi i 2001, fusjonert ved Blå Ring og Dekkpartner, og så gikk vi da inn i Dekkpartner. Nå er Dekkpartner borte, så nå er vi inne i Dekkteam-kjeden. Dekkpartner er en egen kjede. Det er allerede høy aktivitet hos det nyeste medlemmet i kjeda. Jeg pleier å si det når noen spør hva vi driver med, så sier at vi driver med fra trillbordekk og til anleggsdekk. Der er vi. Du kan dekke det meste da? Dekke det meste, ja. Med dekk. Mye arbeid og tung jobb å bytte hjulpet. Det er fort gjort når du kan det. Ja, men det går utrolig fort. Det er ikke så mye... Så lenge du har verktøy, riktig verktøy, så går det greit. Og greit går det virkelig, for ifra en lastebil med henger og full last rullet inn på verkstedet, så tok det omtrent 30 minutter før bilen var på hjula og rullet ut på veien at klar for nye oppdrag. Og det rullet mange biler ut og inn av verkstedet i løpet av et par timer hos dekkteam på Furnes. Men våren på langt ned den travleste tida på året. Høsten verst. Da er det kaos hvis snøen kommer tidlig. Er folk flinke til å legge om til rett tid? Ja, jevnt over så er det da. I hvert fall på høsten så er de veldig flinke. Men på våren så går det mer på langdrag. Da har de god tid. Kjører piggefritt, så da spiller ingen rolle til vi bytter. Er det det som er tingen nå? Nei, her er det vel en sånn 50-50-fordeling mellom pigg og piggefri. Indre Østland, det fineste stedet å kjøre piggfritt. Det er stort sett stabil vinter, kulde og via snø. Så her så bor det egentlig bare fritt fram for piggfritt for alle, egentlig. Mm. Hvor lenge skal du kjøre på et sett med hjul? Ja, det varierer. Kjører du piggdekk, så mener jeg maks 3 sesonger. Da har du kjørt asfalt og slet ut pigga. Mm. Men sett piggfritt, der kan du kjøre lenger på, for det er der står gummin lenger. Hvor lenge var det gummin? Ja, importere si det du kjører over 25-30.000 kilometer, det skal du være fornøyd med. Sånn rundt 25-30 er jo normalt. Dekkhotell blir bare mer og mer brukt til alle og Værmannsen. Og så også hos dekkteam. Her er det også et veldig populært tilbud. Ja, det er populært. Det blir mer og mer populært. Så der har vi økning på dekkhotellet. Det er jo spesielt på personbilsiden da. Det er klart det er lettvint å bare ringe og bestille en time og få skifte dekk, og så har vi ikke noe mer med det. Slipp å bære det inn i garasje, kjeller, loft. Noen har jo bare avtale med at vi legger på nytt når det er hurtig, så det er klart til sesongen, og andre må vi ringe at. Bedrifter i Innlandet presenteres av Yokohama, Kumo Tire og Nankang.